Her sitter jeg og føler at livet mitt er over, fordi at jeg kommer ingen vei. Og her sitter hun og er dødssyk og planlegger fremtiden. Og det sa meg egentlig bare det at må du slutte å synes å forbanne synd i deg selv, gutt. Tre, to, en. Velkommen til Nordpodden, Magnus Jackson Krogh. Jeg har ikke tid, August. Jeg sitter på det viktigste som finnes. Jeg sitter på mobilen. Ikke forstyrre meg nå. Nei. Er ikke det irriterende å sitte og prate med folk som sitter på mobilen? Det helt sjansløst. Jeg så lei. Vet du det, August? Nå skal jeg prøve å holde meg rolig her nå. Men jeg så lei av å prate til folk som sitter på mobiltelefon fremfor å se meg i øynene. Mhm. Jeg så lei av det. Når skjedde det? Vet du hva vi mister på veien? Kontakt med hverandre. Vi mister måten. Du har jo kontakt gjennom telefonen da. Jo, men det ikke ekte. Det jo ingenting her inne. Som, det jo ikke noe som foregår inn på den mobilen som ekte. Men alt skjer på telefon. Alt skjer ikke på telefon. Vet du hva jeg bruker å si? Når jeg ser opp fra telefonen. Hadde ikke du hatt telefon så hadde det ikke vært noen. Det ingen som visste om det. Vi må jo spre det glade budskap. Ja, det greit. Det fredag. Jeg skal prøve å holde meg rolig. Men pointet mitt var bare det at vi glemmer litt hvordan det å være hyggelig mot hverandre. Hvis noen sier til deg, for eksempel det å ta imot et kompliment. Mm-hmm. Hvis jeg sier, hva bra skjorta du har på deg. Så det så vidt at vi vet hva vi skal si. Vi blir klein, for vi ikke vant til at folk sier til oss, eller klapper oss på skuldra og sier, du flink. Eller... Ja, hvorfor det så jævla vanskelig? På grunn av mobiltelefon. Mobiltelefonen har gjort det. Nei, mobilen kan ikke skylde på jo, alt. Jo, akkurat du. I dette tilfellet. Nå du surmaga. Har du et i frokost, eller? Nei. Nei. Eller vi sier jo, men jeg har ikke spist lunsj. Men jeg blir irritert fordi at jeg føler det at det blitt viktigere enn det her. Ja, det krise. Jeg synes det krise. Jeg har jo et type prosjekt der jeg mener at jeg prøver å legge fra meg telefonen da, når jeg på kveldstid eller et eller annet. Ja. Men jeg feiler jo. Ja, selvfølgelig gjør du det. Sitter og trykker da, vet du. Ja. Så det så mye som viktig skjer. Må se på mail. Hvem som sender mail? Ja. Må jeg se på nå? Vi er jo nysgjerrig. Du er klar over at... Du jeg gidder jo ikke svare på den før i morgen uansett. Hvis du sender meg mail om et eller annet, og hvis ikke det liksom død og pine. Men må du lese det med en gang? Nei, må jo ikke det. Det er aldri viktig. Altså, det eneste som viktig er 113. Ja. Og så 112 og de her numrene her. Det eneste som viktig, for det handler om liv. Eller at det brenner ned eller noe sånt. Ellers det ingenting som ikke kan vente. Og så tenker jeg litt sånn, eller visste du, jeg tenker ikke, men visste du at mobiltelefon, Facebook, Snapchat, Instagram er avhengighetsskapende? Ja. Vet du at vi produserer endorfiner når vi går inn på de her tingene? Ja, ja. Det et svært problem. Vi prater faen ikke om det engang. Nei. Det et problem. Men du blir avhengig. Så blir du sur. Altså det verste som kan skje nå er at du går fri for strøm på telefonen. For da du liksom helt lost. Vet du hva? Det få ting som like digg som å gå fri for strøm på telefonen. Plutselig da så begynner du å se rundt deg. Du begynner å se på folk. Du ser hva de gjør. Kanskje snakke til noen. Ja. I verste fall. Det litt skummelt da. Nei, det synes jeg overhovedet ikke. Det som magisk er jo folk du kommenterer med, og på en måte gir tomler, hjerter, et eller annet. Altså du, eller at du på en måte ser at det en kommunikasjon på Facebook, eksempelvis. Mm. Så møter du på butikken. Mm. Så er det sånn, du har noen sekunder stillhet. Mm. Det er liksom, skal vi hilse? Ja, den kleine. Ja, skal vi? Altså, ja, du skal hilse da, tenker jeg. Ja. Men det føles uten at det er nettvenn. Ja, men du inne på noe nå, for når du kommer i kassa på Kiwi, aha. Nå er det sånn at jeg multitasker, sånn at når jeg handler, som jeg ser på som et sånn her... Da går du og trykker telefon? Ja, jeg gjør det. Jeg prater i telefon, og så svarer jeg på mail. Jeg gjør de tingene som jeg... Altså, multitasker, egentlig. Fordi at da jeg snart ferdig på jobb, jeg handler stort sett det samme tid hver dag. Nå tenker jeg at du bare egentlig skiver den telefonavhengen over på et sånt fint ord, multitasker. Det multitasking, men... Også er det noe med at jeg har hatt sosial angst i mange år, ja. Og har brukt telefon. Jeg tror det her er noe kanskje som mange kan kjenne seg igjen i, at vi har brukt telefon. Lata som at telefonen har ringt når du skal forbi noen. Ja. Har du gjort det? Kommer ikke lyk til meg og si at du ikke har gjort det. Alle har gjort det, ja. Jeg sa sånn, samtale venter og alt, ja. Men den lille tida i kassa, når du kommer frem, så sier du hei, og så sier den i kassa hei. Den tida, hva ble den brukt til før? Nå bruker jeg den tida til å multitaske. For det så klein den der tida hvor du venter på at vedkommende skal slå inn alle varene, og så skal du putte inn kortet, og så er det de sekundene der. Å faen da, hvis du drar ut kortet for tida, du må gjøre det på nytt igjen. Men er det frekt å prate telefon når du står og betaler? Jeg synes ikke det er frekt. Jeg gjør det. Altså, hvis jeg hilser på den som sitter i kassa, altså jeg har for dårlig tid i livet mitt å bare stå der og henge og ikke har jeg noe spesielt
Nej, altså, ikke... ja, jeg føler litt på det. Hvis jeg på en måte, jeg går med seg headsetet min hele tiden, så kan det være en telefon, skal jeg bare innom. Okay, så... kanskje det litt frekt, Anna, tenker jeg. Ja, det litt sånn, men da prøver jeg liksom også å smile litt, og, og altså, prøver å gjøre noen gestures, når jeg sier at jeg takknemlig for at du gidder. Og... Ja, jeg føler at ikke alle spørsmål jeg kan, liksom, når jeg står der, fordi at stort sett så sier jo ikke vedkommende i kassa, sier jo ingenting. Nei. Så det blir jo å ligge på kunden at jeg må si noe. Og da det liksom, hva kan man si? Nej, du kan jo prate om været eller avføringen. Avføringen jo veldig bra. Eller prate om de varene jeg handler. Sant? Gjett hva jeg skal med de dongene her. Gjett hva? Og agurken her. Og vannmelon her. Ja. Jeg føler ikke at det blir helt greit, hvis du skjønner. Og så tenker jeg liksom at det kleint, fordi at den som sitter i kassa, sitter jo mest sannsynlig og ser på deg, og gjør seg opp en mening om hvem du og hvorfor du handler det du gjør. Og plutselig skal jeg liksom begynne å skjemmes litt for ting som jeg handler. Du danser, du kan ta en liten dans. Og ja, men altså, jeg er jo veldig utadvendt, så når jeg kommer i kassa, hvis at den som sitter i kassa er hyggelig å bli, så prater jeg jo, sant? Og jeg jo i den heldige posisjonen at veldig mange av dem jeg handler hos jo faktisk bloggfølgere. Ja, så koselig. Ja. Nei, det faen ikke koselig, for jeg kan ikke kjøpe donger lenger. Jeg kan ikke kjøpe de tingene jeg snakker om nå. Fordi at da vil... Ja, det en privatsak. Men det jo ikke det når du kommer på Kiwi. Hva du driver og skal ha dong for hele tiden? Nei, jeg har ikke donga. Det det verste av alt, at jeg har ikke dong. Skal du høre, Erik? Kan ikke du bare kjøpe en gang, da, så bare, og så tar du det mens du har lurt på deg, lasen bra telefon, så bare slenger du liksom en kartong med dong oppå. Du gjør det et stor innkjøp, så slipper du å tenke på det på et år til. Ja, du sier noe der. Jeg har hørt faktisk at Viagra jo kommet på apoteket nå. Det reseptfritt. Nei. Jo, reseptfritt. Kødder du? Nei. Det nå kan du få de blå små på... Men de tar veldig lite inn her i Brumunddal. Jeg ser dem ofte fri. De har faktisk vært fri hver gang jeg har vært der. Så det oppfordring til alle... Når skjedde det? Nei, det et par måneder siden eller noe sånt. Ja. Faen, alle som har livnært seg på smuggling av Viagra nå da. Ja, det helt over det. Ja, helt slutt. Og nå altså, mye koster det? Det har jeg ikke sett. Jeg har ikke kjøpt. Jeg har ikke behov for det enda. Egentlig, for at... Ja. Kanskje det. Kan det skade det? Jeg vet ikke, faen. Jeg tror det var bra for hjertet, kanskje? Kanskje det. Nei, ja, du tar det jo for helsemessige årsaker da, liksom jeg hjelper så veldig på den større skuldra. Jeg er så glad i å sitte, så jeg må stå mer, så nå har jeg begynt med Viagra. Ja, vi helt i bunn, i næring. Hva er det med at jeg har gått glipp av det liksom? Dette har sikkert vært på nyheter alt. Ja, så du må følge med. Du kan ikke sitte, her. Du får deg ikke noe reseptfritt som fungerer i Norge? Jo da. Ja. Ja, nei, vi tenker at vel så mye med det kan hende at jeg misforstod nå. Altså det kan hende. Nei, sitter du nikke bak han Viagra ja. Johan nå. Ja. Vi medlem i et fora. Begge to. Kanskje dere kan lage en sånn Facebook-gruppe? Ja. Vi fra Dala med Viagra. Det kan du ha sånne apper da, som ser hvor du får det rimeligste sånn i Norge. Jeg tror, du får sånn varsel nå, hvor er det med apotek har rabatt. Jeg tror ikke det lov å sette sånne ting i rabatt. Altså det ikke sånn Åh faen, hei, Toril, har du hørt, nå det, i kveld det 2-for-1 på Viagra, i kveld skal det knudles. Nå, ja, gjør deg klar. Ja. Spenn av deg trusa i gangen. Ja, mjuk opp høna. Jeg tror ikke, det her tror ikke jeg lov. Det her lov å prate om? Det må det være det. Ja, det jo hverdagen din. Det kommer ut til å sette. Ja, ok. Skal vi gå videre? Skal vi gå videre? Det går mot jul. Det går mot jul, ja. Ja, og gjett hva folk skal få oss med julegave i år, sier ja. Ja. Nei, det går mot jul, det går mot høsten. Tror du det blir flere unger i Norge etter Viagra nå? Ja, det tror jeg. Jeg tror at folk som nå har suttet og... Kan damen spise? Ja, jeg hørte en veldig dårlig vits. Kan avslutte med det, jeg kan avslutte med en skikkelig dårlig vits. Okay. Av og til så liker jeg jo dårlig vits, men her var såpass dårlig at det ikke noe gøy. Nei. Fordi at det var noen som sa, du klarer at det kom en Viagra for kvinnfolk nå? Ja. Åja, hva det er liksom? Ja, nei, du setter i knærne, så de skal gidde å stå lenger med oppvaska. Altså, men jeg synes jo den var litt charmerende. Nå har jeg sikkert støtt noen, mest sannsynlig. Nå kommer det til å komme masse sånne kommentarer og sånn. Da får du bløte det hele opp med julesnakk. Ja, og nå det snart jul. Det jul. Dette brenner du for. Jul, ja. Har du sånne røde duker og lys og marsipan, og er du den typen? Vet du at jeg har... La oss si når jeg pakker nå har jeg flyttet mye i mitt liv og hver gang jeg pakker så har jeg kanskje, la oss si at jeg har 15 flytteesker med ting og 7-8 av dem julepynt jeg kødde ikke, jeg har så mye julepynt at du vikker det tru
Nei, det når du kommer hjem til meg, om jeg er single eller i et forhold, spiller ingen rolle. Det ser akkurat, om jeg er alene altså, eller ikke, spiller ikke noen rolle. Jeg har veldig, har et veldig sterkt forhold til jula. Og mamma, og jeg husker jo det selv om, men jeg var liten. Så vi var, vi, er jo tre, vi var jo tre søsken da, vi er jo fem nå. Og så var det jo om å stå opp tidlig, tidlig på morgenen. Mm. Sant? Og i Nord-Norge er det jo mørkt fortsatt når du står opp på julaftens morgen. Det er jo mørkt egentlig hele julaften. Egentlig så er det jo mørkt halvåret da, i vinterhalvåret. Og det viktigste for ungene når du står opp, det er jo julestrømpen, ikke sant, som du har hengt opp og den er fylt og alt sånt. Men det var ikke det for meg. For meg brukte å sette meg foran juletreet og bare se på juletreet. Vi så jo aldri når det ble pyntet eller pakket under treet før julaftens morgen. Vi måtte legge oss tidlig. Og da var det en helt vanlig dag, og når vi stod opp dagen etterpå, så var det full jul hjemme hos oss. Har du tenkt over den der lukta og sånt av juletreet sånn? Ja. Altså, der har jeg en sånn julehistorie. Der, ok. Ja. Når de kremmet til faren min, så var det en sånn veldig sånn spesiell lukt på krematoriet. Mm. Og jula etterpå så kjøpte vi et juletre fra Danmark som lukte krematorium. Ja, er ikke det litt ekkelt, tenker jeg? Det er, jeg tenker, det er mitt julebind om juletre. Nå lukter en far. Så jeg stresser ikke så veldig. Da kan du snakke om å bli traumatisert, egentlig, ja. Altså, det er ikke kødd, eller? Nå lukter det, det var jo rå, det råeste juletreet borte noen gang. Det var akkurat som å stå i et krematorium. Bare. Ja, det er litt tenkte, grisatt. Her blir det jul. Du, vet du hva, en av de få plassene det ikke er salg, det er jo på begravelsesbyrå. Altså, jeg ser det begravelsesbyrået her oppe i Dala. Det har aldri sett 3 for 2 på gravsteinen. Nei. Aldri sett... skal du deve til, eller planer om å deve? Planer om. Kjøp kista di nå. Novemberkampanje. Ja. To kister for det. Jo, det er jo noen kjøper begravelsen i forkant. Men det dere tenkte dere på, altså det å drive begravelsebyrå. Mm. Det blir sånn der, åja, ja Magnus, du tar vel ikke den billigste kista du, tenker jeg. Mm. Hun var jo ganske glad i kona, var det ikke det? Mm. Så står det der, ikke sant? Tenker Sakara der selv på det, ja. Ja. Så bare, å, du går for den der litt mindre fine stenen, ja. Ja, ja, nei, det er ikke alle som er så nære, kanskje. Du tar, ikke, du tar ikke Rolls-Royce av urne du, ikke sant? Nei, der sier du, jeg har aldri tenkt på at kanskje de spiller litt på samvittighet også. Du skal ha en sånn Kina-urne. Vare god, vare snill med deg, ja. Men altså, bare tenk, men jeg hadde et point her, fordi at jeg var på Instagram her en dag, jeg er veldig glad i Instagram. Og da kom det opp reklame, det er den første reklamen jeg har sett for et begravelsesbyrå. Og da var det høstkampanje på gravstein. Og da kunne du få flere tegn for en billigere pris. Og så tenker jeg... På seriøst? Min, ja, I kid you not, altså. Okay, okay. Og på min gravstøtte, så har du bestemt deg hva som skal stå på din? Nei. Det må du tenke litt på. Det er litt viktig hva som står der. Hva er det folk, dine etterkommere, hva er det folk... Jeg tenker at dem kan få lov til å bestemme det. Jeg er skitrengt lide, for det, om de skal kremere meg eller hva de gjør, det får de egentlig bare bestemme selv. Jo, men du kan jo kremere som fortsatt har en gravplass. Jo, sant? Jo, men om, vil, om hva de vil gjøre. Ja. Så jeg tar egentlig ikke noe, jeg regner med at det der, at ikke plager meg. Til neste gang jeg kommer på besøk, så kan du i hvert fall ha tenkt litt på det. Mm. For på min gravstøtta skal det stå, og det var takka. Det rett og slett. Takka. Er ikke det litt greit? Ja, det er greit. Altså, jeg føler at jeg... I hvert fall nå de siste 10 årene. Jeg har jo 10-årsjubileum som blogger i år. Det fant jeg akkurat ut, faktisk. Og jeg fortsetter å gjøre alt av meg selv, alt jeg kan, både for, ja, for alle. Og da tenker jeg at jeg kommer ut og havner der uansett. Og jeg ser jo ikke TV-kanaler, ser jo ingen TV-program, ingenting. Nei. Men jeg er jo innom Visjon Norge ganske ofte. Ok. Veldig glad i Visjon Norge og Kanal 10. Kvalitetsprogram, er det? Veldig kvalitetsprogram. Og der kan du jo gi, arv. Ja, arv. Eller som de kaller det for testamenterte gaver. Det tror jeg, det er ingenting som heter det, men de har bare lagd noe som er du litt sliten og lei? Er du en del av Visjon Norge-familien? Gi det du har hit til Drammen, Hanvold og Co. Vi tar imot alt, kjæring, unger. Altså, de tar imot alt du vil gi. Tar dem imot. Ja. Ja. Så kan du vipse dem og... Faen, jeg så her om dagen, det er noe som heter Studio Direkte på Visjon Norge. Hver dag har de 2 timer live ifra Visjon Norge. Da. Det er verre enn oss. Det er helt psyko, August. Det er helt sykt. Og der hvor de ber folk om å gi dem penger, at du skal bli en del av Visjon Norge-familien. Ja, de tigger etter peng. De tigger etter peng, rett og slett. Og så lever vi i et land hvor smulta minste pensjonister, folk har dårlig råd, de har ikke råd å kjøre i bomma, de har ikke råd til noe. Men ta 2 timer ut av livet ditt en ettermiddag og se på Visjon Norge hva folk gjør.
de abonnerer på en måte på Visjon Norge. 500 kroner om måneden, 2000 kroner om måneden. Folk har gitt 200 000, gitt en halv million til Visjon Norge. Og det her er ikke noe som folk snakker om, sant? Men de er ensomme. De sitter hjemme og er ensomme og føler at Visjon Norge gir dem noe. Og jeg har tatt meg selv i å tenke det samme. Herregud, hvor trivelig Visjon Norge. Gud, jeg har artig gitt penger til oss da, se hvor dumme ting vi kunne fått ut av dem. Mm. Jeg tenker på meg selv, hvis noen hadde ville ha gitt, jeg skulle ha underholdt dem hver eneste dag, de summene der, da begynner vi å snakke, ja. Altså, så de, så drar, inn, de være... drar inn flere millioner år, er det du sier? Å, herregud, vet du, de drar inn så mye penger det der. Men er det ikke et eller annet sånn knetut opplegg at når, så lenge det er religionen, så er det skattefritt eller noe? Jo, det er skattefritt. Ja. Og så får du sikkert av på scenen som gir også, alt, altså de der, altså ja, vi kan ikke snakke for mye om det. Det er ikke loophole, det er helt sykt. Det synes jeg er litt sykt at NRK, nei, at ikke det er blitt stoppet, at det faktisk er lov. Det er jo kvakksalveri på høyt nivå, ja. De sitter jo og lover deg at hvis du gir, du må så for å høste. Det er det de sier, du må så. Du sår et såkorn til Visjon Norge, 500 kroner, gi hvor mye du vil, 500 000, så... Akkurat det sier de, og så sier de for eksempel, hvis du ikke sår, så kan du i hvert fall ikke høste noe. Altså det er bare helt sånn barnehagestadie på hva som er logikk. Og så når han blir stilt til vekst, liksom. Så det du sier er at hvis jeg gir deg 500 kroner, så kommer jeg til å oppleve frelse og alt sånt. Mm. Det har jeg ikke sagt. Det var jo akkurat det du sa. Det var det du sa. Og folk sitter der ute og er syk og ensom og ser ingen håp i livet, bortsett fra det, og overfører hele pensjonen sin, arv. Altså der er unger rundt i Norge som er blitt arveløs, hvor de sitter nede i Drammen og gnir seg i nevene. Jeg synes det er helt psyko. Det er kvakksalveri. Rett og slett. Dette skal jeg høre med advokaten om forhold til lovgivningen, for det må jo være noe... Det har vært en dokumentar på NRK om akkurat om det her. Det må være regulert. Mirakelpastoren heter dokumentaren på NRK. Det er tilbud og anbud. Og, ja. men der tok de opp hvordan de gjør det. Altså hvordan de gjør det lovlig. For for dette kan ikke være sånn rett ut av boksen lovlig. Nei. Og så er det ikke etisk, altså det moralsk og etisk, det eier de ikke i det hele tatt. Og så intervjuer de noen av de her minste pensjonisterne som er oppriktig leise for det de har gjort. Altså det er jo litt hjernevasking inne i bildet også. Jo. Ja, men så ser du det på TV, så er det jo sant. Ja, det er litt med det. Jeg synes det er rart. Nei, dette var helt... Hører du det i en podcast, så er det sant. Ja. Ja, tenker jeg, vi sier. August er ordentlig. Ja da. Du, det var jula vi pratet på. Det var og nissene. Ja, det var sånn det var. Jeg har et veldig sterkt forhold til jula. Jeg er veldig glad i jula. Jula for meg er en tid hvor ting bare er fint. Har du katte? Nei. Nei, ok. Jeg har ikke noe husdyr. Jeg brukte å ha, før jeg begynte å reise så mye som jeg gjør nå, så hadde jeg gullfisk. Jeg hadde en gullfisk som heter Jesse, og en som heter Rune, og jeg hadde flere. Mm. Nei, jeg bare så for meg fyrstekaker, kaffe, glød, nei, men jeg baker. Katter og... Jeg baker. Du baker? Jeg baker alt som skal bakes. Jeg setter opp pepperkakehus. Kan jeg forvente julebakst inn mot jule? Ja, jeg skal ta med hit. Jeg kommer hit i desember, skal jeg ta med. Men husk at jeg er jo kokk, så folk glemmer av at... Jeg kan jo faktisk utføre et ordentlig arbeid også. Ja, du er en fagperson. Ja, jeg er en fagperson. Men jula er noe med at, for meg i hvert fall, så er den består av bare gode ting. Sant? Vi blir, det er noe sårt med jula, samtidig, for vi husker hvordan det var når vi var barn. Ja. Jeg tror, og nå snakker jeg, det her er ikke kødd, men jeg tror på julenissen til en viss grad. Jeg tror at julenissen er på en måte den vi alle skal lære å være. At vi skal kunne gi hverandre uten å forvente noe tilbake igjen. Ja. Og når jula kommer, så ser man det i større grad hos folk. Så julenissen er jo en fantastisk måte å lære å kunne gi med hjertet, ikke sant? Så kan vi ikke heller gå an og se liksom at julenissen er da handelsnæringen sin Visjon Norge? Det kan du godt gjøre, men altså, jeg lar meg ikke påvirke av det, August. Og dem som gjør det, altså, det jeg ikke forstår, de sier for eksempel sånn, nei, det er helvetes jule, nå kommer julevarene alt for tidlig i butikken, jeg har faen ikke noe julestemning. Men virkelig, er det der julestemningen de kommer ifra? Faen, eller noe sånt. Og du vet, når marsipangrisen kommer i butikken,
så florerer det på sosiale medier. Ikke ute i gaten, folk går ikke og gaul ute i gaten. Hei, ikke gå inn på Kiwi, jeg har fått marsipangrisen allerede. Sant? Det er marsipan i butikken hele året, det er bare det at den former som en jævla gris. Ikke sant? Gris selv? Ja. Anyway, gå på apoteka. Ja, i hvert fall. Så tenker jeg det at, er vi så tander at vi lar butikker og reklamer som vi bestemmer selv å se på, vi bestemmer hvordan butikk vi går inn på, vi bestemmer det selv, at vi liksom, det skal på en måte ødelegge. Vet du hva? Når er det greit da? Julestemningen min. De egentlig så kunne de hatt julevarene i butikken allerede nå, fordi at folk rekker jo ikke å handle det i tide. De handler jo ikke før siste uka i desember. Og da er de så forbannet. Faen altså, Kiwi på Sørål hadde faen ikke mer i risengrynsgrøt altså. 23. desember liksom, og det har vært priskrig på det i 2 måneder. Mm. Så jeg vet jo hva jeg begynte med. Når jeg er innom butikken, så handler jeg litt og litt. Så i nederste skuffa mi på kjøkkenet, den forbudte skuffa, der har jeg handlet inn sånne små ting. En mandel, ikke sant, til julegrøten, ikke sant. Handler inn sånne små ting, som, så slipper jeg liksom dagen før. En og annen surkålpakke tar jeg med, ikke sant. Hvis jeg ser en julevare som jeg tenker, det der kommer jeg til å glemme av, eller det kommer jeg til, så kjøper jeg det. Så jeg er i god tid, altså 1. desember, da er jeg egentlig ferdig med julehandel. Da er det bare julemiddagen igjen. Jeg blir nesten litt sånn urolig på dine øyne nå. Hvorfor det? Det er jo helt genialt. Du skuffer igjen, og så går du og handler. Du tenker på jula nå? Jeg tenker på jula hele året, mann. Vet du hva jeg har på kontoret mitt i vinduet? Så har jeg en sånn glasskolbe. Sånn, altså, det er, inni glasskolbe så er det et sånn juletog. Sånn som man hadde når man var liten, eller så på julefilmer når man var liten. Så av og til, så har jeg jo gardinene igjen og persienene igjen. Av og til bruker jeg bare å gløtte litt på den. Bare for å tenke at det kommer en bedre tid uansett. I slutten av dette året så kommer det en bedre tid. Har jeg problemer? Jeg tenker med meg selv, har jeg litt issues? Men det er jo en fin tid. Jula er jo utelukkende fin tid. Det er veldig godt at du på en måte er åpen på det med issues og problemer. Men vet du hva jeg gjør på lillejulaften? Bare så du skal forstå hvor skakkjørt jeg egentlig er. Ja, takk. På lillejulaften så hører jeg, sånn her er min lillejulaften. Står opp på morgenen, driver og så vasker jeg jo, ikke sant? Jeg har fri alltid på lillejulaften. Mm-hmm. Så jeg vasker hele kåken. Jeg har vasket hele desember, men liksom siste finishen. Vasker jeg alle golvene. Og så hører jeg på Putti Plutti Pott høyt mens jeg gjør alt det her. For det var det jeg vokste opp med. Putti Plutti. Kan den på rams. Hele den lydboka kan jeg på rams. Så vasker jeg over alle golvene, og så legger jeg på duka og nye golvmatte, røde, ikke sant, henge opp gardiner, alt. Så tar jeg en juletre, og hvert år siden jeg skal kjøpe plasttre, men jeg klarer ikke, når det begynner å nærme seg, så da kjøper jeg juletre. Og så bærer jeg det, for jeg har ikke bil, så jeg må jo bære det, for jeg bodde på Gjøvik, så bærte jeg det i 3 kilometer gjennom hele jævla Gjøvik-byen. Alle så at, der kommer han her nordlendingen med et alt for svært juletre i forhold til, ja. Og juletreet inn og sånn, og så begynner jeg å koke grøt. Det tar jo 2 timer å koke ordentlig grøt. Og det som blir igjen bruker jeg jo til riskremmen dagen etterpå, ikke sant? Og så hører jeg på Nordkapp-sendinga, radioprogram fra min hjemplass, hvor man kan ringe inn og hilse til hverandre, hvor de spiller julemusikk fra Nord-Norge, ikke sant? Sånne ting. Faen, hvor ensom du høres som der. Ja, men jeg er ikke det. Jeg har det helt, vet du hva, jeg har det så bra. Det er derfor jeg gleder meg til det. Og så ringer jeg jo inn og hilser til alle mine gamle venner og lærere og ekskjæringer og alt. Og så ser jeg Grevinne Håmesteren. Du ringer inn til radioen og kommer hilsninger? Ja, ja. Alle ringer jo inn. Alle som er flyttet derifra ringer jo inn og hilser til familie, venner. Skjønner. Ikke sant, alle? Mm. Så det er jo et samhold, selv om vi ikke er i Nord-Norge, så mange av oss er jo på Østlandet. Så ringer man dit, og så er det et visst samhold og sånne ting. Og så så går jeg og legger meg litt tidlig, kanskje sånn 11, og så setter jeg på min favorittfilm, It's a Wonderful Life. Den var jo en 3 timer, det er jo sort-hvitt da. Så ser jeg It's a Wonderful Life, som er verdens beste film. For den som ikke har sett den, så må man se It's a Wonderful Life. Når den er ferdig, så setter jeg på Polar Expressen. Da er klokka så kanskje sånn 2:30, og så sovner jeg til den, for den er så magisk, den er så koselig. Har du sett den, Polar Expressen? Nei. Nei. Se den. Så sovner jeg til den, og så våkner jeg sånn i 6:30-tida. Så er det julemorgen. Nå er det julemorgen. Nå må alle stå opp og gjøre seg klar. Ja. Nå ble det stilt. Ja, du satt meg ut i dag. Mm. Elsker jula. Og så nå, de siste årene, så får jeg jo, jeg er ikke noe opptatt av gaver og sånn, i det hele tatt. Men de siste årene så har jeg begynt å få masse brev
okay. og tegninger og ting fra bloggfølgere. Og når jeg sier litt, så mener jeg mange. Ja. Og det er veldig hyggelig å sitte og åpne det på ettermiddagen. Enten med familie eller venner. Jeg feirer jo med forskjellige folk da. Og det er liksom det jeg gleder meg til, å se hva er det de har gjort det siste året. For det er mye av de samme menneskene som sender inn, mye barn som vokser opp. Altså, en av de som jeg får brev fra, begynte vel når han var vel 10 år, ja. Og nå er han som 16-17 år. Så det er liksom, og han fortsetter å sende inn liksom, brev til meg hver jul, eller hele familien sender inn. Og så er det bildet, nytt bilde hvert år av hele familien og sånn. Så man vet, altså det er bare hyggelig. For meg det blir en veldig hyggelig tid. Og dag. Har jeg egentlig alltid vært. Jeg elsker jula. I love Christmas. Du skulle liksom, altså jeg var i en liten start her, så var jeg så forståelig at du skulle rante mot dem som dere preppa jul. Ja. Men det er glofse. Ja, altså det blir bare hyggelig, for jeg gleder meg til jul. Sant? Sånn at når vi begynner å snakke om jula, så blir det myk som smør. Men jeg hater jo priskrigen. Jeg hater jo at folk gjør jula om til noe negativt. At ikke julestemninga er i dem, men at det skal komme fra noe. Alt jeg har sagt til deg nå, det er noe som jeg ikke er avhengig av noen for å gjøre. Nei. Sant? Og det er en stor forskjell at jula, den er jo på en måte noe som skal være spesielt i oss, jo, og som vi må ta vare på. Men det har jo blitt veldig sånn at det er veldig forventning til jul, både julegaver, julemiddagen. Fuck forventninger. Altså, hvem er det forventet? Hvem er det det forventes av? Det er folk selv. Det er folk som gjør... Nei, det er ikke det. Det er mor som ordner ribba ordentlig perfekt i år, og... Ja, men gi av mor noe fri nå. Ja. Ja. Far har fått... Ja, samme det. I hvert fall så tenker jeg at Viagra, ja. Jeg tenker at da får det ikke være fred. Vet du hva vi må slutte med? Vi må slutte å prate om forventning og om samfunnet som om det er dem. Det er jo oss. Det er jo vi som skaper det. Ja, vi er jo samfunnet. Sånn, når folk sier at ja, og Sofie Elise har grunn til at ungene våre har dårlig selvbilde. Nei, det har ingenting med Sofie Elise å gjøre. Det handler om hvordan vi snakker om det. Sant? Det handler om hvordan du bygger ungene dine opp, hva du gir dem. Mm. Hvis du har en mor som har dårlig selvbild, som sier jeg er så tjukk og feit, og jeg er så det ene med det andre, så er det det ungene også sier. Ja. Så du kan ikke skylde på Sofie Elise. Så mye faenskap det skjer rundt i verden. Mm. Så er Sofie Elise ingenting av det. Nei, hun er ikke det største problemet. Langt unna. Sant? Og dessuten så er det bare å skru av TV-en. Det er ikke noe vits å, hvis du ikke liker henne, så er det ikke noe vits å se på. Nei. Men vi har jo et behov for å la oss underholde, og la oss irritere, og la oss... Åh, ja, vi elsker det. Ja. Det er jo like koselig sånn her på... Jeg tror veldig mange bruker sosiale medier, så er det liksom litt sånn koselig å se ting, og du ser litt opp til folk, og så ser du noen folk opp og ræva. Mm. Eller gjør dumme ting. Minst like morsomt for folk. Åh, det er helt stas. Mm. Vet du hva mitt nyttårsforsett i fjor var? For jeg har jo nyttårsforsett hvert år. Er du sjokkert? Nei. Det var å fremsnakke folk. Det var et av mine... Gi mer tid... til meg selv, ja. Og det å fremsnakke folk. For det er mye lettere. Det er mye lettere å si til folk at de gjør en god jobb, at de... si de fine tingene, også bak ryggen din. Jeg har pratet masse bra om deg, enda vi kjenner ikke hverandre så godt, men jeg har snakket masse bra om deg som du ikke vet om. Og hvis ikke jeg hadde kommet hit og snakket, så hadde ikke du visst det. Sant? Og det er en fin ting å gjøre, fordi at folk fortjener det. Folk fortjener skryt, og når folk er for dårlige, vi er for dårlige, det er derfor samfunnet sliter. Vi er for dårlige til å gi oss selv skryt. Ja. Sant? Men når du begynner å fremsnakke folk, og det har jeg sett, en gang jeg begynner å snakke positivt om folk, til folk, ja. Så skjer det noe med dem. De blir i godt humør. Ja, når du sier det sånn, ja, det har jeg aldri tenkt på. Sånn at de blir altså, du, med en gang... Du starter en positiv samtale. Positivt, ja. Positivitet, avle positivitet. Mm. Sant? Jeg kunne like gjerne å snakke negativt om folk. Det er lett det. Det letteste i verden er jo det, men det krever noe av meg å si noe positivt. Altså, det krever at jeg ser etter de positive tingene da. Og det er jo noe jeg har gjort siden jeg var liten, å se positivt. Det er noe positivt i alt negativt. Men hva er det i meg og i deg og i alle andre som gjør at det er så forferdelig lett å havne på den negative greia da? Prate skit om folk. Det er jævla gøy å snakke skit om folk da. Ja, det er jo det. Slarv og sladder er jo... Altså, vi... Ellers hadde ikke Hotel Cæsar gått i så mange år, ikke sant? Vi elsker drama. Det, helt fra urtida. Det her kan jeg litt om. Helt fra urtida så har vi likt
altså huleboerne, de første menneskene, vi kom jo opp av havet, mm-hmm. opphavet våre, som man sier, Arthur Arntzen. Opphavet, ja. Og vi likte drama allerede da. Fra før vi hadde klær nærmest, så likte vi drama. Vi likte å se på andre, vi likte å studere dem og sånn. Og det er jo det vi gjør enda. Sant? Facebook og sosiale medier er jo det, jeg håper å si, det nye slarvet, ikke sant? At vi kan sitte og se på dem, vi kan se på bildene av dem, og jo mer folk deler, jo mer spennende er det å følge dem, og så videre og så videre. Så det er jo noe i oss som liker at, eller som gjør at vi liker den dramaen. Men det er bare til det såre oss på en eller annen måte, ikke sant? Ja, da er det ikke stas mer. Nei, det er ikke stas mer da, når det går utover deg selv, for vi lever jo i den tiden hvor du trenger bare å si en ting feil. Hvis jeg sier noe feil her og nå, så kan det klippes ut, ja. Og gjøre at Magnus får masse hat, alt det her. Ja, jeg har klart ting ut av ut av kontekst. Og så, du har ikke lov å si noe feil nå, for det kan støte noen. Sant? Herregud, har du sett det her de deler på Facebook, det her, hvis du har blitt støtt på Facebook-papiret? Hvor vondt gjorde det? Trengte du lommetørkle til? Den synes jeg var god. Jeg deler ikke på Facebook, men den, akkurat den synes jeg var jævlig god. Fordi at det er morsomt for folk helt til det treffer deg. Og da er det plutselig ikke morsomt lenger. Og da liker du ikke den personen som har sagt noe støtende. Sant? Og det synes jeg er litt... Det er jo vondt. Altså, uansett hvor tøft det er, så er det ikke noe stas å bli pratet skit til. Nei. Men jeg tenker sånn... Jeg mener i hvert fall oppriktig... Jeg tror selv at jeg generelt er for det meste positiv. Mm. Og ønsker alle alt bra, liksom. Mm. Men samtidig så merker jeg at sånn der, så kan jeg på en måte sitte og skravle med en kompis, og så henger vi litt ut i en annen type eller et eller annet, for å liksom skape litt humor akkurat der og da. Mm. Men det er jo ikke sånn at jeg ønsker den personen vondt for det. Nei. Men vi er jo... Men hvorfor er det liksom så gøy å se at andre dette på ræva? Det er jo egne filmer på YouTube og Facebook. Ja, ja, det er folk dettende stegene, ja. Og vi sitter og gliser, og vi gliser, og vi gliser. Og du er nok inne på det, men det er klart at hvis du gjør det mot noen du kjenner, eller noen i nær omgangskrets og sånn, så blir det kanskje ikke like kult lenger. Altså hvis du begynner å... Jeg er jo der at du kan flire av alt. Mm. Altså det er ingenting i hele verden du ikke kan fleipe om. Men det må komme fra en god plass, og det her sier jeg på alle mine show, så er det noe av det første jeg sier, at de tingene jeg skal snakke om her i kveld, det kommer fra en god plass. Ja. Humor kan komme fra to plasser. Ja, enten fra en plass hvor jeg vil at du skal flire. Og da kan jeg tillate meg å si hva som helst for å få deg til å flire. Ja. Uansett hva. Mm. Ingen grenser. Men dette er liksom litt hvor du er en i karrieren nå. Mm. Det er sånn der South Park. Mm. Hadde vi på en måte publisert South Park fra nytt nå i dag, det hadde ikke funket. Mm-mm. Altså det er jo så drøyt. Det er mye feilt. Men på en eller annen magisk måte så har de liksom opparbeidet en eller annen pondus som gjør at det er greit. Ja. Hvis det er på South Park så flir vi av det. Mm. Og hadde vært noen andre som har gjort det. Men dem som ikke liker, altså det er jo, nå snakker du om en tv-serie, og hvis du ikke liker en tv-serie, så ser du ikke på det. Sånn at, men på Facebook så blir det på en måte dyttet trynet på deg, enten du vil eller ikke. Jo, men samtidig, sånn altså, det har jo vært sendt på tv og alt mulig. Jo. Det er ganske, og denne humoren er jo helt av, men jeg synes det er knakende gøy, ikke sant? Altså vi er jo vokst opp med det, det er jo en grunn til det, at vi synes det er morsomt. Ja. Det er jo tørt som faen, altså det er få ting som er tørrere enn South Park, ja. Men det er jo noe med de minnene og det vi har til det. Vi er vokst opp med det, så vi liker det. Ja. Men jeg skjønner hva du mener, men samtidig så... Men det må jo være når du har humorshow også. Hvor langt kan du dra det i visse tilfeller, selv om du kommer fra et godt sted? Vet du at jeg har på mange av mine show hvor jeg tester materialet, så fleiper jeg om ganske alvorlige ting, for å si det sånn. Men publikum, de har hørt mye historie, de kjenner meg nå i showet. Ja, det er hvem som fleiper med det, det har mye å si. Så det har noe, alt har å si hvem er det som sier det, altså hva slags menneske kommer det fra, ikke sant? Mm. Og det er klart at folk som følger med, leser bøkene og alt det her, de vet jo, det er ikke forskjell på Magnus her og nå, og noe annet Magnus, nei, egentlig. Nei. Det er klart, når du går på scenen, så får du en annen energi, sånn at du får en energi fra publikum, og du skal være, sånn som vi snakket om her tidligere, du skal være til stede, du er her for dem, og dem er her for deg. Mm. Og det er et gi og ta forhold, ikke sant? Og så må publikum og dem stole på at det jeg sier kommer fra en god plass. Og det ser ut som de gjør. Og jeg har sagt ganske drøye ting. Mange ganger når vi kommer på Green Room etterpå, jeg og den programlederen har med meg, så er det litt sånn, det der kunne jeg aldri ha sagt, og hadde du klippt det her ut, så hadde ikke det kommet folk på showene dine mer. Så, men altså, jeg har også vært på show, og du har også sikkert vært på show, og sett stand-up-komikere og alt sånn, at de fleiper med ganske... Ricky Gervais er jo en av de drøyeste. Mine favoritter, og han er en av de drøyeste jeg vet om. Han fleiper med ting som...
som i mitt liv også har føltes veldig tungt. Men jeg tar meg selv i å flire av det. Fordi at det Nei, ja. Vi trenger noe galgenhumor da. Åh, faen, vi er så avhengig av det. Uten vi så avhengig av... Fy faen. Altså, vi må kunne flire. Og en av mine, nå... Vi skal snakke litt om... Jeg håper å skrive en ny bok, så minn meg på det. Men jeg ble jo inspirert av et menneske, en dama, som var dødssyk. Okay. Det er derfor jeg gjør det jeg gjør nå, for jeg møtte henne på et tidspunkt i livet mitt hvor jeg, det var liksom vinn eller forsvinn. Og så møtte jeg henne var dødssyk. Og jeg så den energien og positiviteten og humoren hun hadde rundt akkurat det. Og så tenker jeg, her sitter jeg og føler at livet mitt er over, fordi at jeg kommer ingen vei. Og her sitter hun og er dødssyk og planlegger fremtiden. Og det sa meg egentlig bare det at må du slutte å synes å forbanne synd i deg selv, gutt. Og så må du ta deg sammen, ja, og begynne å gjøre noe produktivt, sant? Er det lenge siden det har skjedd, eller? Det her var i 2000 og, jeg lurer på om det var 2009-2010. 2009 var det vel, kanskje, ja. Ble det en sånn skille? Ja, det var der jeg begynte. Derfor er det 10-årsjubileum i år. 2009, da skrev jeg mitt første blogginnlegg. Hvordan gikk det med? Med hun. Ja. Hun er jo fortsatt syk, men hun er jo i livet enda. Og er det man kaller for en motivator og inspirator. Rundt omkring i hele Europa, faktisk. Så hun har jo virkelig... Men jeg tror nok at det er hennes livsglede som gjør at hun er i livet. Altså, vi skal ikke undervurdere at humor for oss selv. Jeg fleiper jo, i mitt show så fleiper jeg jo med høyda mi, penis, størrelse, alt. Ja. Ingenting er tabu, og jeg kan fleipe med alt. Ja. Fordi at det er meg, det er mitt liv. Og hvis jeg fleiper med det samme om noen andre, så kommer det fra samme plass. Skjønner du hva jeg mener? Ja, så jeg har på en måte lov. Jeg har lov til å fleipe med det. Ja, hvis du legger hodet ditt på stabelen selv, så blir det bedre. Ja. Så, og hvis jeg ikke kan... Hvis humoren min kommer fra en plass hvor jeg ønsker å skade noen, ja, det er all forskjell. Det er forskjell. Det er det som er humor. At hvis du ønsker å skade noen, så hvis jeg ønsker å skade noen, så skal ikke jeg... Da kan jeg like gjerne holde kjeft, liksom. Ja. Du skal jo på et show i Brumdal nå. Det her er jo helt strålende, altså til dem som ikke... Du kan egentlig fortelle litt om bakgrunnen her nå. Bakgrunn? Ja, altså hva er det... For du vet jo ikke hva vi skal gjøre enda. Nei, jeg har ikke peiling. Nei. Jeg bare vet at du skal ha et show i Brumdal. Var det november? I år, ja, i november. Jeg har jo da holdt på i 10 år. Ja. Jeg vet ikke hva du har gjort de siste 10 årene, men jeg har blogget og skrevet om psykisk helse, ja. Selvbilde, ja. Det at folk skal tørre å være seg selv, det at de skal åpne seg opp for livet og gripe om det og like det og elske det hver dag, vi skal ikke ha en god dag av og til, vi skal ha en god dag hver dag og skal vi ha en dårlig dag av og til hvor vi skal tenke at, fy faen, jeg er glad denne dagen kommer sjeldent ikke sant og alt det har jeg på en måte snøvret sammen til et lite talkshow som heter En kveld med Magnus som oppsummerer karrieren min for egentlig utrolig at jeg kan si at jeg har en karriere. Det hadde jeg aldri trodd jeg skulle si. Man går ikke å drive på for å ha en karriere, egentlig. Når du har gitt ut 5 bøker og det man kaller for et antatt forfatter, da begynner du å skape deg en karriere. Okay. Når du har passert 500 sceneshow, over 1000 timer foran publikum, da begynner du å ha en karriere. Ja. Når du har 7 millioner visninger på en video, da begynner du å komme noen plass. Ja. Tenker jeg da. Det er bare mitt syn på det. Ja. Cool. Og når du blir tilbudt reklamefilmer, TV, film og takker nei, til alt. Da har du kommet av deg. Ja. Anyways, han er ikke så høy på meg selv, men jeg er litt stolt. Jeg er litt stolt over det. Ja, men det har du lov til å være, og det skal det være. Ja, det er det. Det er jobben min. Men som Magnus privat, det er ikke sikkert han er så jævlig fornøyd enda. Nei. Anyways, det har jeg snøvret sammen til 1,5 time talkshow som heter En kveld med Magnus. Og det er ikke det du tror, det er talkshow. Ja. Og jeg har ikke gjort noe i Brumunddal. Jeg er glad i Brumunddal. Jeg har fått en forkjærlighet for Brumunddal. Og nå skal vi ha det på Hjørne Gastro Pub. Åtten Emil. Traffet Emil i går. Ja. Veldig bra kar. Fin fyr. Veldig bra kar. Mye bra energi der. Masse bra energi. Og så ikke minst, så han har bodd borte og kommet tilbake. Ja. Og ser hva Brumunddal trenger. Og jeg har ikke fått, det er ingen som har ringt meg fra Brumunddal og sagt, ja Magnus, nå vi følger jo med deg, du har ikke lyst til å stikke bort på, ingen. Nei. Ingen har ringt meg og sagt, vi har en av Norges største bloggere her. Mm. Vi har noen som er aktiv for trivsel, alt det her. Mm. Ikke noen som har ringt meg. De sitter bort på kommunehuset, jeg er bare oppe i hodet mitt. Kan de gjøre det borte? Sitter de og drikker kaffe? Kan de gjøre, egentlig, siden de ikke ringer meg? De kunne ringe, det tar 2 minutter å ringe. Ja. Men han ringte meg.
Og vi skal nå lage en litt sånn eksklusiv, hyggelig kveld i kjelleren på hjørnet i november. Og da jeg må, jeg er alltid avhengig av å ha en programleder sammen med. Og da har jeg jo spurt deg. Hva føler du om det? Nei, jeg har ikke røkket tatt noen følelser rundt egentlig. Vi pratet om det i telefonen i går. Mm. Og så sa det at jeg følte såpass ubehagelig, så jeg velger å svare ja. Jeg vet ikke. Nye følelser. Ja, helt konge. Ja. Altså det var ingenting som, jeg tror ikke var et hårstrå i kroppen min som tenkte at dette har jeg gjort før, dette kan jeg, dette føler jeg meg trygg på. Mm. Så dette her er bare å si ja. Det er trygt å sitte her og være programleder. Ja, ja. Det blir juling, det blir sikkert svett i hendene og alt sånt her. Mm. Men skal den fremover, hvis det ikke er litt ubehagelig, så kommer det heller ikke fremover. Vet ikke, jeg tror. Så den må jeg bare ta. Jeg tror at mange snakker om A4-livet. Mm. Når alt, jeg har følt alt, jeg har sett alt og prøvd alt, da skal du stoppe. Da skal du gjøre noe helt nytt. Mm. Det som får deg til å skjelve litt, svette litt hjertebank, godt? At du kjenner det. Og det tenker jeg, det er alt. I forhold, overalt hvor de her tingene oppstår, at det er monotont, kjedelig, jeg er lei, alt irriterer meg, da må du gjøre noe helt nytt nå. Hoppe i fallskjerm eller et eller annet sinnsvakt nå. Mm. Og det, kan ikke, det trenger ikke være det engang, bare gjøre noe helt nytt. Noe som du aldri har gjort før. Sitter jeg på scenen i seg selv, det er ganske drukt. Så. Det er klart, og du må føle at du har litt å bidra med. Og det er jo jeg som føler at du har litt å bidra med. Så derfor jeg har spurt deg. Hva tror du? Jeg har trua, ja. Men vi snakker jo litt utenom mikrofonen nå, ja, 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 ja. Og det er noe med at... Det var så fint å spørre deg, for jeg vet du sier ja uansett. Ja, og det er noe med det. Du er en notorisk ja-person. Ja. Jeg liker ja-personer. Fordi at det du gjør og det du har gjort her på Segen Ord, og det oser av deg er at, og det er det samme som jeg jobber med, at uansett hvor du kommer ifra, så har du et eller annet. Du har noe å bidra med. Og så er det en god gründer, ser det potensialet som ingen andre ser og lar dem få lov til å blomstre opp, ikke sant? Nå har jeg møtt noen ansatte som du har her og alle kommer fra forskjellige plasser. Det er ikke alle som har en like bra oppvekst eller historie. Spiller ingen rolle. Og inkludert deg selv, ikke sant? Hvor du kommer ifra, som vi skal prate litt om i kjelleren på gastroen, for okay. Det er vi nødt til å gjøre. Og jeg tenker at folk trenger å høre historien bak. Absolutt. Det må de. Og vi er for dårlige til å tenke det. Takk for info. Jo, bare hyggelig. Nå får du ikke mer info. For det er litt med det at en kveld med Magnus skal også være, jeg skal ikke vite hva du skal snakke med meg om. Nei. Sant? Det er det som gjør det ekte, det er det som gjør det fint. Og det er det som er min blogg, er jo at alt er ekte. Det er ikke noen maske her. Nei, nei, nei. Det er ingenting som er tabu. Nei. Så heldigvis i kjelleren på gastroen så blir det mat, det blir drikka. Jeg tror det blir en veldig hyggelig og intim aften. Ja, for det sånn. Blir konseptet nå, det blir litt sånn intim konsert, holdt jeg på å si, eller intim show da. Ja, det gjør det. Det blir ikke for massene, det skal på en måte... Det skal være for... Det blir begrenset antall billetter, rett og slett. Det gjør det. Ja. Jeg tror vi har mellom 70 og 100 billetter, ja. Og det er jo lite. Så, ja, men da kanskje du føler at du får litt mer ut av det, og det blir foring og alt mulig. Vet du at det blir en... Det her jo, det begynner jo å nærme seg jul, så jeg er nok i veldig god lune, ja, og litt sår. Men jeg tror at det blir en kveld som ingen kommer til å glemme, og jeg tror det blir en veldig bra start på å gå inn i desember på den måten der. Sånn at folk kan bestille julebordbilletter, ja. Og folk kan bestille... matbilletter eller vanlige billetter, og det selger vi jo selvfølgelig, men ta en kveld på gastroen, kom og framfor et, jeg har ikke vært der, det er fint, helt nydelig, altså ja. Jeg skal spise middag der i dag, så bra, ja, jeg er nødt til det, og har truffet kokken i dag, jovial, ja, ja, ja. Kokk der oppe, og god stemning, god atmosfære, lager god mat der, ja, det tviler jeg faken ikke på, nei, de er flinke, rett og slett, ja, det skal bli spennende, så jeg gleder meg til det, men før vi skal gjøre det. Så, og det må, nå må jeg bare nødt til sjansen å promotere litt. For ja, vi har jo snakket litt om det her med forhold og kjærlighet. Mm-hmm. Og det er sånn at jeg setter cirka et halvt år hvert år til å snakke om et spesielt tema som jeg brenner for. Og i år har det jo vært kjærlighet og forhold og dating. Mm-hmm. Har jo pratet om det overalt. Og 15. november så kommer det en ny bok. Jeg har altså skrevet litt i det skjulte, egentlig. 15. november. 19? Nå, ja. Ja, ok. Boka ja. Er så å si ferdig, altså manuset er ferdig, så nå er det litt sånn editering og litt sånne ting som gjenstår og sånn, og det er jo fire andre som jobber med mine manus når jeg er ferdig med det. Og boka heter Gresset som ikke ble grønnere. Hva tenker du? Har du hørt en så rå titel i ditt liv? Hva tenker du når du tenker Gresset som ikke ble grønnere? Vet du, Søren, det var liksom litt på barndommen din eller annet da. Mm. Men må du huske på at det her handler om kjærlighet? Ja, kjærlighet, og ja. Og ja. Mm. Nei, altså,
Ja, de sier seg selv. Andre siden, ja, ja, andre ja. Det, det er jo noe med det. Man, ta det, ja, ta det du får, ja. Ikke driv og leit så djævelsk, ja. Kjør på! Du, det handler litt om at vi... Nei, gresset er ikke grønnere på andre siden. Nei, sånn det er ikke det. Altså, ja, du kan jo være, du kan jo tråka ut en skikkelig brennerseletube, da. Selvfølgelig, det kan du. Da kan det være greit å hoppe. Men handler det ikke litt om at der du er, der må du vanne ditt eget gress, du må pløye ditt eget gress og passe på det. Jo, jo, jo. Ja, ja, det handler denne boka om. Det handler om at vi er der vi er i livet. Ja. Jeg har ikke de historier, du har ikke mi. Så jeg må bruke mi historie til å gjøre det best mulig for meg selv der jeg er. Og det er jo fortsatt snakk om psykisk helse, for det er jo det jeg jobber med, og i hvert fall store deler av jobben min er psykisk helse. Og folk undervurderer hverdagen med den psykiske helsen, altså det, der vi er, i det forholdet vi er i. Eller. Så kjærlighetslivet vårt har en stor del av vår psykiske helse. Men mange har jo gått inn i forhold de ikke skulle ha gått inn i. Mange sitter og ønsker seg noen andre, ikke sant? Ønsker at forholdet, ønsker seg ut av forholdet. Kanskje, kanskje forholdet består av krangling, sjalusi, mange ting. Og mange ting du kan fikse på. Ja, men ja. Så det, den standarden er liksom, ja, det mangler liksom spenninga, det var liksom ikke noen gnist. Altså, da kan du åpne denne boka, så får du tips til hvordan du skal kickstarte det, det der det igjen. Der, der tenker jeg bare få fingrene i jorda, og så bare jeg har vært gift i 10-15 år. Altså, hva forventer du av gnist hvis ikke du gjør et eller annet aktivt? Men du, det er fint du nevner det, fordi at en av dem som er, det vil si jeg intervjuer folk som ikke vet at jeg har skrevet om dem. Ja. Og da har jeg snakket med en som har vært gift i 30 år. 30 år. Og da begynte, det jeg ville vite var, hvordan er det mulig? Dere har vært gift i 30 år. Vi snakker om det her med spenning og alt sånn. Og så sier hun, det er et valg vi tar. Vi tar et valg om å være sammen. Om å stå i de kampene. Hvorfor skal hun ønske seg noen andre som skal gi henne det samme som det hun har nå? For når det har gått 30 år, så er du der allikevel. Ja, ja, så du kan like gjerne bare fortsette. Ja. Og så må du jobbe utifra det. Og det er sånn at alle forhold i livet, alle relasjoner, blir en vanesak. Ikke sant? Jo, men kan ikke folk bare akseptere det at i et forhold så er det mange kapitler der også. Altså, du kan ha en periode som skjer veldig mye, veldig spennende alt sammen, og så kan du ha en periode som så har høyere fokus på unga eller ditt eller ting som skjer, så kanskje du får en ny periode. Hvorfor må det liksom hele tiden være så interessant og spennende? Det er kapitlene i boka. Ja? Sånn, du skal egentlig, uansett hvor du er i livet nå, så skal du kunne åpne denne boka og finne ditt kapittel. Ja. Sånn. For det er snakk om å gi en inspirasjon, det er snakk om å for veldig, det er jo mange som ikke snakker om ting. De snakker ikke ut om ting. De har vært gift, eller kanskje de har vært sammen i årevis, uten at de kjenner hverandre. De tør ikke. De tør ikke å si i forhold til sex, for eksempel, hva de egentlig har lyst til, hvordan de egentlig vil at det skal være. Sant? Mange har, mange er sjalu. Sant? De er lamme noen som er sjalu, som starter et helvete hver fredag og lørdag. Ikke sant? Det er rått gift, altså. Visst er det det. Og det. Men man vil ikke gå fra det, fordi at vi har det egentlig ganske bra. Hadde det, hvis det ikke hadde vært for en sjalu, om alt, alle de her tingene kan du gjøre noe med. Så denne boka skal egentlig kickstarte mange ting for folk. Og forsalget har jo gått, om jeg må si det rett ut, helt vanvittig. Så bra. Så det betyr at det er jo, jeg har truffet en nerve før den har kommet ut hos Kult. Folk som vil ha orden på kjærlighetslivet sitt. Ja. Rett og slett. 15. november, gresset som ikke blir grønner. Nå skal vi for faen ta tak i kjærlighetslivet til folk. Skal jeg prøve å få mitt på rett og slett? Jeg tror jeg vil snart være gift i 12 år igjen, Andrea. Ja. På nyåret. Ja. Jeg tenker sånn, for å få et ekteskap til å gå, da, så er det viktig at du velger en partner som tåler dine dårlige sider. Så det er liksom der, det som er viktig som er at vi klarer å prate normalt til hverandre, ikke står og skrik og slammer i døren. At det på en måte er fred hjemme, for det er mitt hvilested. Der vil jeg ikke ha unødige konflikter, bare for at vi skal ha en konflikt, for at vi skal ha drama og spenning. Men hvorfor tror du, for det er jo det jeg skrever litt om også, hvorfor det oppstår. Og det kan du egentlig dra helt tilbake til... Hvorfor drama oppstår? Ja, hvorfor krangler, hvorfor sånne små ting? Jeg skrev om folk som hakker på hverandre. Ja. Som liksom, hvorfor gjør du ikke det? Hvorfor har du ikke gjort det? Ja, skulle ikke du gjøre det? Hvorfor de tingene oppstår? Og det oppstår jo fordi at man har ikke kommunikasjon. Nei, så at man har ikke gått inn i forholdet med samme premisser. For hvis jeg nå skal jeg jo på date snart med ei oppi fra Møre der oppe. Og hvordan kan jeg sørge for at... Pengekjæring? Hvordan kan jeg gå inn i det forholdet og være sikker på at det her kommer til å vare i livet ut? For du kan egentlig være det, men det krever at begge to er på en måte litt definert. Jeg må kunne fortelle alt om meg selv, det må hun også kunne gjøre. Hvis vi liker hverandre, så kan vi egentlig, hvis du gjør det her enkelt, vi kan være sammen for resten av livet, egentlig. Faren er jo i den fasen der du er husdypt forelsket.
så former du deg for mye for å være perfekt for partneren. Ja, men da du ikke definert. Og så når den der forelskelsen går over, og så begynner Magnus å komme fram, så skriver det, jeg til deg, ikke sant? Det er helt korrekt. Du kunne skrevet denne boka selv, egentlig. For det her er jo det her er ren logikk. Jeg er egentlig bare pointet ut ren logisk handling og hvordan vi... Men det handler om at den siden skal aldri komme. Den skal komme frem nesten allerede ved første date. Ja, det er helt avgjørende. At, ja, det er avgjørende. Korrekt. Og det er jo alt for få som gjør det. Fordi at igjen, sosiale medier, vi er vant til å lyge, vi er vant til å pynte på hele veien i de minste tingene, sant? Hadde du, hadde vi kunnet hatt filtrene på Facebook som vi har, de filtrene vi har på sosiale medier, vi hadde brukt dem hver dag, vi hadde tatt dem på oss hver fuckings dag. Garantert. Og det her er, det er jo stor del av En kveld med Magnus, vi skal snakke mye om det her på showet mitt, men det handler mye om de her tingene, de her filtrene og det vi lyger om og sånn. Så det er ikke greit å bare være seg selv lenger. Men En kveld med Magnus, ja, med tanke på at det er noe datt opp i det, hva, hvordan er rytmen, hva handler det om? Jeg skal fortelle egentlig, jeg skal fortelle historien min som ingen vet om. Sant? Min oppvekst og de tingene der, hvordan det har formet meg, hva slags konsekvenser det har gitt i voksen alder. Så skal vi snakke om det presset som samfunnet, alle vi i samfunnet, legger på hverandre om hvordan vi skal være, se ut, oppføre oss. Vi skal snakke om hvordan vi kan bryte ut ifra de her mønstrene og tørre å være oss selv, tørre å gå etter det vi drømmer om og målene våre. Og det skal handle om bakfasaden. Rett og slett. Og jeg tror de fleste, i hvert fall tilbakemeldinger så langt på En kveld med Magnus har vært veldig bra. Folk har likt det, og folk har ikke lyst til å gå hjem. For det må jo være en bakside på medaljen din nå. Selv om det glinser ut på sosiale medier og på showa, og at du har masse energi. Du må jo gå på en smell en gang blant du også. Jeg går ikke på en smell. Og det handler jo også litt om at veldig mange er jo misfornøyde i eget liv. Ja. Sant? Og så de spiser feil, de sover ikke nok. De er jo før opptatt av hva som skjer på sosiale medier. Så jeg har funnet en balanse og en rutine i min hverdag som gjør at jeg har det bra. Så det går ikke på noe smell. Jeg går egentlig aldri på en smell. Men det er klart at jeg opplever sorg og savn og sånne ting. Selvfølgelig, det er jo en del av livet. Ja, men har du ikke sånn at innmellom at du ikke har den energien du ønsker å ha for å få gjennomføre en dag? Never? Den energien er der hele tiden. Og det er for at... For det første for at jeg jobber med det jeg på en måte... Jeg elsker å gjøre det her, ikke sant? Den dagen jeg ikke gjør det, så slutter jeg. Da begynner jeg med noe annet. Men jeg må ta vare på meg selv først, sant? Og det gjør jeg. Jeg går en mil hver dag. Jeg spiser rett. Jeg sover nok. Jeg har en hobby på siden av som jeg elsker å gjøre, ikke sant? Hvilken hobby har du? Dans. Dans? Dans og film. Bare for min egen del. Ja. Ikke som animasjonsfilm. Det er ingen som vet om det. Jeg har aldri nevnt det. Det her er første gang jeg nevner det. Animasjon. Så kanskje en dag skal jeg... Kanskje jeg kan animere Turbo-Tore. Jeg drømmer jo om å lage tegnefilmer Turbo-Tore. Kult. Ja. Og så sitter jeg hjemme og lager dubbe tegnefilmer. Dubbe tegnefilmer? Bare for min egen del. Og flirer meg ihjel av dere selv. Med masse nisser rundt deg og julekake. Ja, du vil ikke det tro. Men jeg har hobbyer som bare er meg. Bare for meg. Ikke sant? Så bra. Og jeg tror at vi... Det er viktig å ha noe å dyrke der, tror jeg. Ja. Altså folk legger ut alt. Og skal dele alt i sin hverdag og i sitt liv. Folk vet ikke hva jeg bedriver. De tror at på Facebook så får de alt. Og på Instagram og Snapchat, de får egentlig ingenting av det. De får 5 minutter av min hverdag. Og så er det jo mange andre timer der hvor de ikke ser hva jeg gjør. Så klart, så klart. Og i de timene så gjør han Magnus ting som bare han har glede av, og som gjør at jeg... Du er flink til å vare på deg selv da. Veldig. Men jeg har ikke alltid vært det. Og det er det den kvelden handler om. Ja. Ja. Så det blir en litt annerledes kveld, og vi skal kanskje snakke om litt andre ting som jeg ikke har snakket om tidligere, for nå er vi hjemme. Vi er på hjemmebane. Ja, det er det nå. Sånn at da må man gjøre det litt for dem som jeg skal passere på gata hver dag, ellers i året. Så, møter dem på butikken. Ja, det blir helt jævlig. Det er bra det ikke er plass til mer enn 70-100 stykker. Ja, jeg tror det er veldig greit. Ja. Og hvis det bare kommer folk fra Veldre, så er jeg jo veldig heldig, eller Rudshøg da. Ja, ja. Egentlig på gal siden av Mjøsa kan jeg komme. Jeg kommer fra Gjøvik. Ja, veldig kurant. Mm. Spennende. Jeg gleder meg til å se showet ditt, holdt jeg på å si. Det skal bli artig å se deg i aksjonen der oppe. Det blir underholdning for meg også. Ja, det blir det veldig spennende for meg, for jeg har ikke vært på det før. Nei? Det blir artig å høre showet også. Du får ha riktig lykke til. Jeg får jo en veldig god sånn plassering i hvert fall. Ja, du gjør det. Ja. men det som er fint, bare sånn avslutningsmessig,
er jo at En kveld med Magnus er jo et direkte sendt talkshow. Ja. Og kanskje, vi, jeg vet ikke, men kanskje vi skal røske opp med oss mikrofonene og sende, lage, sende det live. Hadde vært litt morsomt å kunne sende den kvelden live. Ja, det burde vi ha gjort da. Ja, det, jeg har lenge drømt om å gjøre akkurat det. Så vi, ja, vi får, bare for å gjøre det litt mer trått for meg, så gjør vi det. For alle som ser denne podcasten fra begynnelse til slutt, hvis, hvis de vil, nå henvender jeg meg, hvis dere vil høre En kveld med Magnus live her på Facebook, så skriv det i kommentarfeltet, så skal vi vurdere det. Men vi skal vurdere det etter vi ser hvor mange solgte billetter det. Ja, det så folk slipper, kan ikke sitte hjemme og se på det, men nå kommer det. Ja. Så vi, men vi skal ta det opp til vurdering. Ta det opp til vurdering, ja. Der plumper jeg ute igjen. Det var et ja. Ja, det ser du. Det er ikke noe nei. Ja, ja, det synes jeg. Ja, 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 vi tar det. Men vi har jo snakket litt om, for du driver jo opp på andre siden, på Næs. Ja, ja, ja. Silverrock. Forefolk. Forefolk, ja. Burger. Burger og biff og laks og det mye forskjellig. Pai. Sier du det? Ja. Lager du mat selv? Nei. Er det ærlig du som er programleder her? Litt usikker akkurat nå. Ja, jeg skal ikke stille deg flere spørsmål. Men vi snakket litt om kanskje å ta en kveld med Magnus der borte også. På Silverrock, ja. Mm. Ja, det har vært kult. Det må vi få til. Vi får se hvordan det går i Brumunddal først. Jeg har jo aldri vært der. Jeg har jo bodd på Gaupen, ja, men aldri vært på Silverrock. Bli med ut, så tar vi matbata en dag. Ja, jeg har kjempeløst. Det er utrolig kult. Det er lenge siden jeg har spist biff. Det er, ja, det er, en ting er at maten er veldig bra, men lokaler er veldig magiske. Jeg har sett bilder. Ja. Det ser veldig fint ja, ut. Ja, veldig fint. Veldig stas. Ellers? Når er du skal ut på turnéet nå? Du har jo drevet farta litt nå, har jeg sett. Ja, neste uke så fær jeg, og han, hva heter han tullingen fra Nord? Han, Magnus? Nei, nei, nei. Det er to sørpå her. Han, Erlend Elias. Ja. Han er jo også en tulling fra Nord. Ja. Driver med sminke og holder på inn i Oslobygda der. Vi skal til Sandnessjøen, noe som heter Ungdomsuka. Vi skal inspirere mange ungdommer i Nordland. Og så går turen videre til Ungna, Kulturhuset og Stavanger. Oi, oi. Og så flærer jeg oppover til Moirana. Og så er det bort etter det bort. Og masse private. Biler du hele veien da? Nei, flyr. Flyr, ja. Ja, jeg hater jo å fly. Ja. Men jeg er bare nødt til det. Ja, det er flyskrekka, du. Djevelsk. Så Moirana, så skal jeg faktisk, jeg skal toget i to dager, ha forestilling i en og en halv time, og toget i to dager. For å unngå å fly. Det er ganske rått. Men jeg har NSB-komfort. Du bør plukke det, da. Jeg vet det, men jeg skal det. Men så lenge jeg kan ta tog, for jeg liker å toge. Ja. Det er rolig. Gardong, gardong, kalbuljong, kalbuljong. Inn og ut av tunnelen. Har du ikke sett Fleksnes når han forteller om, ja, eller han pirka. Det er som en enda stor fitta. Ja. Så, men jeg, ingen i familien ser denne podcasten, så det er ikke noe rolle. Men i hvert fall, så liker jeg toget, eller hvis, jeg liker toget hvis jeg slipper å fly. Ja. Mm. Ja, ærlig sagt det. Ja, det er det. Men altså, det er videre. Husk, nordover skjedde videre. Ja, så ja. Folk kan ikke si at de har flytt, for de har vært i et videre fly. Nei, nei. Nei. For der rister det. Ja, det skjer det rister da. Opp gamle nakkeskader. Ja. Det, en gang så hadde jeg med meg to, for jeg, du, det er jo nesten sånn at du pendler nordpå med videre, ja, ja. Og hadde med meg fra Hammerfest melk. Det er milkshake når du har landet. Du kan ikke drikke kaffe ombord. Du lander jo med fjerde grads forbrenning hvis du får kaffe. For kaffen på flyet er jo så jævlig varm. Ja, det er helt magisk. Fy faen. Dette har de fått til. Det har de virkelig. Altså er det noe av det flyene kan, så er det varme kaffe. Ja. Ja. Så det er litt med det at videre er noe helt eget. Og det er ikke mellanlandinger, det er nødlandinger, det er jeg sikker på. De bare sier ikke noe. Nei. Så, ja. Men det blir en treningssak nå. Så vi, når vi snakkes igjen i desember her. Da har det flytt mye. Da har det flytt mye, så da kan vi høre hvordan landet ligger da. Tøft. Konge, at du tok turen innom. Bare hyggelig. Så får du bare peise på, for lykke til videre på turen her. Vi ses jo. Folk finner sikkert billetterne dine på. Alt ligger på nett. Alt ligger på nett. Ja, det er ikke en ting som ikke ligger på nett. Så bra. Stikk innom Pornhub. Innom. Pornhub. Ja, det du sa, ja. Du vet, jeg hadde et UL her for noen år. Nei, dritt i det. Vi skal snakke. Nei, vi skal snakke om det neste gang. Ja, vi skal snakke om det neste gang. Ja. Nå er det. Dette kaller vi sånn clickbait, tror jeg. Ja, nå er det. Visste du hva du kjente? Ja, visste du hva du kjente? Han har vært og sett. Ja, det er det. Du, nå er det helg, det er fredag. Ja, fredag. Jeg ønsker deg, og det er selvfølgelig, en riktig god helg. Takk i like måte. Takk for det. Nå kjører vi på. Det gjør vi.